Er det tissen til han jeg ser, eller er det... Fy faen, han tiss, da. Er det tilskur bak deg? Jeg vet ikke. Åh, han har lang pikk! Det er litt teit. Det er litt teit. Teit. Nei, men da, det er ikke tissen, altså. Nei, fy faen, så lang pikk! Nei, det var ikke det. Åh, vi tenkte på. Ja, men se, altså, går ikke etter tissen. Åh, nei, det var ikke det. Han har liten tiss, beklager. Jeg føler at Kevin Owens på en måte er en sånn Brock Lesnar i NXT, ja. I mindre versjon, liksom. Ikke helt... Han er nå. Fy faen! Åh, herregud! Og vi vender en ny mester. Owens for champion! Owens for champion! Owens gonna kill you. Owens gonna kill you. Whoa, whoa, whoa. Whoa, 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 whoa. Let's go! Ersson, bare få ha... Bare få ha særlig sen over til... Og du vil nå... Ja, da må jo Kevin Owens vinne nå!
Ja! Hvor ble han? Han der! Hide and seek. Nei, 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 nei. Ta den mot tannet. Ikke kødda, ikke med kødda. Jeg tror det nesten gjør litt bedre mot for Sammy. Fy faen, så han altså landa! Sammy Zane landa der i kringen. Ja! Ja! Kevin! Ja, ja. Ja! Ok, ja, ja. Please. Bare ta så mange som mulig. Ja. 15 eller noe. En til. En til. Kom igjen, Owens. Owens! Ja! Ja! Nå. Nå! Ok! Si det! Jeg vet ikke, legger til! Ja, fy faen, vi vant! Fy faen! Dette er så bra! Hæ? Nei. Åh, fy faen! Hæ? Jeg visste det. Vått! Så vått! Visste du at han var der? Ja, for det stod... Vet du hva, for det er... Jeg stod Kano discusses his championship win. Åh, da forsøkte du spoilet! Jeg prøvde liksom å spille på den, jeg fikk ikke spoilet den. Du fikk spoilet to kamper, veldig viktige kamper. Men, du spoilet for oss. Det viktigste er kampen. Du spoilet det, det var litt sur. Det var kampen som betydde for meg. Ja, vet du hva, en gulig five. Fy faen, dette ble awesome. Det var helt sjukt hepe der! Og du fikk salto! Han tok faen, altså.